Hei, velkommen til denne lille filmen som vi skal vise deg en kul sak som heter Blueprint. Jeg har fått med meg min canvasansvarlig Per Bisseberg. Velkommen. Ja, takk, takk. Jeg heter Magnus Nord. Vi jobber begge to på Høgskolen i Østfold. Og Per, jeg må allerede si noe. Tusen takk. Jo, bare hyggelig. Du har spart meg for masse tid ved å introdusere meg til dette som heter Blueprint. Hva er Blueprint for noe? Blueprint er et type kurs i Canvas som lar deg bygge et fullverdig kurs, men uten studenter, som du igjen kan benytte og formidle til de reelle kursene du ønsker dette innholdet i. Så dette er på en måte, vi får et sånt masterkurs på toppen, ja, som vi kan klone nedover. Nå skal vi være forsiktig med ordet klone, for det finnes en annen funksjon i Canvas som heter klone. Ja. Men vi kloner den i fra i sanntid nedover, slik at vi kan gjenbruke kurset mange ganger. Ja. Og det som jeg er så blitt så glad i, det er at nå må jeg bare gå inn og editere ett sted, og så blir det oppdatert fortløpende i alle de andre kursene mine. Ja, det er det som er tanken. La oss først se på skjermen her nå. Her har jeg tatt fram et av kursene mine. Vi bruker mitt kurs som heter IKT-MOOC, ja, som inneholder 10 moduler som eksempel i denne filmen. I mitt kurs så er jo kurset mitt bygd opp av moduler. I modulene er det sider, det er oppgaver og det er filer. Og vanligvis tidligere så var jo det selve kurset mitt, og der jeg bygde innhold, og der var jo også studentene. Det som du hjalp meg til, det var å lage et blueprint-kurs. Kan hvem som helst lærer lage et blueprint-kurs selv? Det spørs litt på hvordan innstillingen i systemet er i de ulike institusjonene, men også får ikke lærere opprette emner uten at dette gjøres via FS, for eksempel. Så det må da systemadministratoren gjøre. Så hvis du har lyst til å gjøre dette her, så er det overhengig sannsynlig at du må få tak i Canvas-administratoren eller noen tilsvarende, ja, for å hjelpe deg med dette første gangen. Helt klart. Så Per har hjulpet meg å lage et blueprint-kurs, og det vi har måttet gjort er at vi har gått et nivå opp. Vi skal gå ut og titte her nå på hvordan denne kan for eksempel da se ut på, hos meg. Her vanligvis så var jeg inne i IKT-MOOC når jeg bygde studiet mitt. Nå kopierte vi alt innholdet i det originale kurset og gikk et nivå opp til blueprint-kurs. Ja. Dette kurset har ingen studenter og skal aldri ha noen studenter. Nei, og det går ikke an å legge til studenter i blueprint-kurs. Nei. Så er jo det opprinnelige kurset mitt, det er IKT-MOOC. Men jeg, som mange andre lærere, vi gjenbruker materialet vårt mange ganger. Og i dette eksempelet her så har jeg kurset til høyre som er grunnskolelærerutdanning master. Og så har jeg barnehagelærerutdanning første klasse som ligger til venstre på dette eksempelet. Og i IKT-MOOC hovedstudiet mitt, der er 100% av innholdet brukt. Men for eksempel i 17 Magalu, der er det kun 4 moduler som jeg bruker. Så der er 40% brukt, mens i 17 Blue så er det kun 2 moduler, eller 20% som blir brukt. Ja. Det som alltid har vært problemet mitt, det er at jeg bruker disse kursene over flere år. Studentene kan studere det litt fleksibelt. Så når jeg går til neste år her, når jeg får 18 Blue, altså første klasse som starter høsten 18, så kan de gå inn, og så kan de få nok en blueprint. Da opprettes kurset gjennom FS, og så kloner vi ned, eller strømmer ned i sanntid, dette kurset fra blueprinten inn i Magalu. Og det som har vært problemet tidligere er at dette 17-kurset, de skal alltid gjøre oppgavene slik det ser ut det året som de tar oppgavene, men det har vært et evig styr for meg å hele tiden oppdatere alle disse sidene. Og nå blir det sånn at oppdaterer jeg Blueprint, så oppdateres alt rundt. Ja. Men så har vi jo en problem. Jeg går et slide tilbake. Jeg skal bare bruke 40% på Magalu og 20% på Blue. Hvordan gjør jeg dette utvalget? Du har to mulige angrepsvinkler inn i å løse dette. Først og fremst så kan man da velge å ha innhold i Blueprint-kurset upublisert. Det er anbefalt uansett. Og så kan man velge i de kursene som har koblet til blueprinten og kun publisere de modulene som er aktuelle. Eventuelt så kan man slette de modulene for eksempel, eller det innholdet i blueprinten i de grunnleggende kursene,
Og så vil de bli tatt ut av denne synkroniseringen som skjer. Ok, så la oss si, bruke 17 bly som et eksempel nå. Der skal jeg bruke to moduler, og 8 skal jeg ikke bruke. Ja. Så da kan jeg slette, da kloner jeg kurset ned, så går jeg inn i 17 bly-kurset, ja. Og så sletter jeg de 8 modulene jeg ikke skal bruke. Ja. Så er de borte. Så er de borte, og vil bli tatt ut av den synkroniseringen. Men i 17 maglu-kurset så ja. Kan det godt hende at jeg bruker 4 moduler nå. Det kan hende at jeg skal bruke en til senere, ja. Men det er jeg ikke sikker på. Ja. Da kan det være lurt å velge å bare publisere de 4 modulene jeg skal ha, ja. For eventuelt senere å kaste meg på og ta med meg mer av innholdet fra det originale blueprint-kurset. Ja, så da vil du som lærer se 6 upubliserte moduler, og 4 publiserte, og hvis du ønsker en 5., så bare publiserer du det. Men hvis du skal ha mange lærere inn i et system her, så kan det kanskje være lurt å gå for slette løsningen, så man ikke blir forvirret i hvorfor ligger dette her, og ikke ja. Er upublisert, og så videre. Det kan være lurt. En annen viktig ting som du har lært meg her nå, det er at innholdet er jo nå hele blokka på 10 moduler hos meg. Ja. Men det jeg gjør i kursa, det er at jeg går inn, og så lager jeg en ny forside, for eksempel for 17 bly, og der er det jo en oversikt bare over de 2 modulene som de skal ha. Ja. Mens i 17 maglu, der får de en oversikt som inneholder de 4 modulene. Og i det øyeblikket som jeg går inn og editerer på forsida, da blir den tatt ut av synken. Ja. Så det er en regel å tenke på i Blueprint. Hvis du går inn på hakket under Blueprint, altså på kursnivået her, så går du inn og editerer en side, da forsvinner den automatisk ut av livesynkroniseringen sin mot Blueprint-kurset. Det gjør det, for da har man på en måte sagt at dette vil jeg gjøre forandringer på, og for ikke Blueprinten skal kunne overskrive det senere da, til å sette den tilbake til standard som den var tidligere, så tas den ut av synken. Så skal vi vise en annen kul ting vi har gjort. Det er ikke bare det at det blir veldig mye enklere for meg neste år, når jeg skal integrere 18 maglu og 19 maglu og så videre. Mm. Men det som vi også har gjort, det er at vi har lagd dette kurset som et peak åpent kurs utenfor innlogging i Feide. Ja. Som vi har prøvd å vise på skjermen her nå, så er jo disse kursene som vi har, de er innenfor Høgskolen i Østfold i dette eksempelet sitt tilfelles domene, og vi har feideinnlogging. Men det vi gjorde, det var at vi laget dette også som et kurs som var åpen. Da har vi først klonet ned kurset til den som vi har kalt IKT-MOOC Open, som ligger lengst til venstre her, og så valgte vi å ta det ut av innlogging og valgte å publisere det offentlig. Er det riktig å forstå? Det er helt riktig, Magnus. For å få dette kurset åpent og tilgjengelig, så har vi måttet gå inn i emnedetaljene som dere ser her nå. Så har vi valgt å sette synligheten på kurset under kursinnstillingene til offentlig. Og da vil dette kurset være tilgjengelig utenfor innlogging. Men det som er viktig å tenke på er at vi da ikke har brukere inne i dette kurset, så tester og oppgaver og slike ting, det kan du ikke forvente at du da har noen som utfører, fordi de ikke har tilgang til de. De kan se testene dine og se oppgavene, men de kan ikke levere eller gjøre de. Og da håper jeg at du har fått et innblikk i hva Blueprint faktisk er, og hva det kan gjøre for deg. Nå er det nok mange som lurer på hvordan får vi det nå til dette her rent teknisk, og da heldigvis du laget en film om det, Per. Hvis man klikker på linken på skjermen nå, så kan de se den skjermen. Hva får man i den filmen? Der viser jeg hvordan man setter opp et Blueprint-kurs, først og fremst, det er hvordan man kobler til kurs til Blueprinten, og hvordan selve synkroniseringen foregår, med noen eksempler. Og det siste er veldig viktig, for hvis man ikke setter i gang synkroniseringen, så mister man hele stordriftsfordelen av Blueprint. Takk!